For meg så er det å stå opp klokka 10, helst klokka 1, sove så lenge som mulig. Jeg har forelesninger to ganger i uka, i hvert fall det første halvåret, eller kanskje tre var det vel. Og de er doble. Så det vil si at hvis jeg ikke har lyst til å gå på den første, så kan jeg gå på den andre. Det neste halvåret nå, så er det fire forelesninger i uka som ikke er, ja, de er ikke obligatoriske, men det går ikke en gang til, de er ikke doble da. Så de må jeg nesten gå på. Men du kan også droppe de og heller sitte på lesesalen hvis du vil. Så det er jo å sitte på lesesalen, være med kollokviegruppen din, sitte på kvarter og drikke kaffe og diskutere Freud, hvor ekkel og skitten han egentlig er. Ja, så det er sånn en hverdag ser ut for meg. Så du blir ikke tatt noe fra det meste opp til deg selv? Alt er opp til deg selv.